Bru Fjellveien og er faktisk på bussholdeplassen til skolebarna som skal på Sigre skole. Og dette er ikke bra, Monica. Nei, det her er en 80-sonevei som biler kjører ganske fort i. Det går mye tungtransport her. Det er ingen veimerking om at det er skolebarn her. Det er ikke et eneste busskilt her engang om at bussen stopper her. Men her stopper det da buss, og det går en 20-30 barn på bussen her for å komme seg til skolen. Hva skal vi gjøre med dette her, Monica? Her må vi få ned fartsgrensa. Vi må jobbe opp imot Statens vegvesen. Vi må få kommunen til å prioritere veien, sånn at dette blir en trygg skolevei. Det er ikke det i dag. Og kommunen har et ansvar om å gi trygge skoleveier. Så det skal Fremskrittspartiet jobbe for.